I oppgave 4.11 så handler det om førstederivasjonstesten for lokale ekstremalpunkter. Og her har jeg da formulert førstederivasjonstesten på en kort måte. Anta at vi har en funksjon f av x. Et lokal ekstremalpunkt x er lik c må oppfylle at den deriverte i punktet c er lik 0. Og i oppgave A så spør vi om, sier det noe om lokale ekstremalpunkter, eller er det noe om globale ekstremalpunkter, eller er det begge deler? Og svaret her er at det sier kun for lokale ekstremalpunkter. Ok. Så den sier ingenting om, noe, om globale ekstremalpunkter. Vi husker at globale det var de som var absolutt høyest og absolutt lavest. Det sier ikke den testen her noe om. Hva skal vi bruke testen til? Vi skal finne dem. Vi skal finne dem ved regning. Vi, har jo, vi kan jo ved det blotte øyet se dem. Ved å tegne opp grafen så ser vi jo lokale toppunkt og bunnpunkt, som vi så i oppgave 4.10. Men vi skal også kunne regne oss frem til dem. Og det er særdeles viktig. Fordi, for det første så får vi eksakte svar. Vi slipper å lese av på en graf. Og for det andre, som er kanskje mye viktigere, i høyere dimensjonsproblemer, altså når vi har x, y, z, u, v, w, og så videre, når vi har mange variabler, så kan vi jo ikke tegne opp og bruke grafisk løsning lenger. Da fungerer ikke geometrien, og det er kun algebra og beregninger som fungerer. Og dermed så er vi veldig avhengige av å ha noe som kan settes i stand til å regne ut disse, hvor disse topp- og bunnpunktene ligger hen, altså hvordan vi finner dem. Den geometriske tolkningen her i oppgave B om førstederivasjonstesten, hva er det den egentlig sier? Jo, da må vi vite hva som står her. Og da kan vi si, så hvis vi har et lokalt ekstremalpunkt, x-punkt skriver bare, for eksempel akkurat ved punktet C her, så la oss tegne opp på en figur, anta nå at vi har en anta at vi har et punkt her som er C. Ikke sant? Her ser vi at dette er et lokalt ekstremalpunkt. Toppunkt her i dette tilfellet her, men det legger også merke til at testen sier ingenting om det er toppunkt eller bunnpunkt. Den sier om det er en av delene. Okay. Så anta nå at vi står her, så sier det at den deriverte akkurat i det punktet der må være null. Men hva er den deriverte? Så må den deriverte, det husker vi, det er stigningstallet til tangenten i det punktet. Og tangenten, den kan vi skrive her, den ser sånn ut. Og hva er stigningstallet til den pila der? Null. Og det er akkurat det som står her. At, her står det at så må stigningstallet ikke sant? Til tangenten i punktet x lik c være null. Så, sånn. Og det er den geometriske tolkningen, er jo da at vi, da må vi bruke den geometriske tolkningen bak hva den deriverte er, nemlig stigningstall til tangenten. Og for et ekstremalpunkt så må det være flatt. Samme her. Her så ser vi også at det er flatt. Og det er da den geometriske tolkningen av førstederivasjonstesten. Den har vi vært borti før, ikke sant? Og nå har vi bekreftet den.